Bar Card. Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal vi spille Minecraft. Og jeg må gjøre sånn. Jeg tenkte i dag at vi skulle fortsette på vår lille basement. Som er rett. Vi bare sånn, så ser vi opp igjen. Har vi noen blokker på oss? Vi har. Vi kan gjøre sånn. Nei, vi kan ikke gjøre sånn. Ja, så gjør vi sånn, så gjør vi sånn. Det funker ikke. Det er kanskje ikke så rart. Mr. Goodwork. Kan jeg få gjøre sånn? Mr. Goodwork. Kan jeg få gjøre sånn? Der ja! It worked! One small problem. Jeg kan ikke toppe ingen. Bra, Ole Markus. Du er så flink. Skjerp deg. Sånn. Du gjør sånn i stedet. Så må vi gjøre sånn, så gjør vi sånn. Wood har vi i kjesten der. Så. Det var ett hjørne. Bare under der, og under der, og ned her. Og igjen, jeg tenkte ikke på at jeg faktisk må opp igjen. Flue. Vi må ned her. Da. Sånn. Jeg har så dekket en hullet der med en gang. Da tar all den birchwooden der vi. Skal vi se. Pop. Bort her. Der. Så må vi grave oss ned. Ned der for så vidt. Sånn, så dekker vi bare igjen det igjen. Sånn. Så vi sånn, så gjør vi sånn. Så. Jeg skal ha to blokker her. Selvfølgelig hvis jeg har gjort en for lite. Nei, men jeg kommer kanskje til å se det uansett da, men skal du få grave ut litt her. Oh, what the fuck? Her, ja. Skal vi se om vi kommer bort til stedet. Uansett, jeg hadde tenkt å si i denne episoden her da. Jeg må først og fremst si jeg beklager veldig for at jeg ikke har lagt ut video i løpet av en god stund. Det er rett og slett fordi det er forresten på en uke, men det er en stund. Uansett da, så er det fordi jeg har vært opptatt. Jeg har hatt bursdag, jeg har hatt selskap på bursdagen, jeg har gjort ditt, jeg har gjort datt. Da blir det litt sånn, da blir jeg borte en stund, og jeg har rett og slett andre ting å gjøre, men jeg er i hvert fall tilbake nå, og jeg har et mål om å laste opp 3 videoer i uka, og så får vi se hvordan det går. Og jeg tar tregisen. Hvis noen lurte, så er det bursdagen fredag, den 17. oktober. Hvis noen lurte, liksom. Det er ikke sikkert noen lurte, altså, men liksom, hvis noen lurte. Så vet dere det nå. Han, her er hølet. Sånn.
så gjør vi sånn. Jeg hadde Fortune 2 på den, så skulle jeg ikke brukt den hele tiden, men... Heisann. Er det der... På hjørnet, eller? Tror vi ikke da. Ah, det var praktisk gjort av meg! Sånn. Nei, det var ikke helt bort. Sånn. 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 Den skal ikke være der. Sånn. Sånn. Wow, amazingly practical of me, liksom. Han. Det hjelper litt i hvert fall. Topp. Ja, sandstone. Jeg kan bruke det også. Sånn. Hjelp deg da. Vi vil da komme oss bort der nå. Jeg stikker bort, se. Jeg blir seer nå. Jeg blir bra kvalitet også, fordi nå prøver jeg å filme OBS. Nærmere oss. Vi må til og med åpne opp. Ops. Ops. Really ops. Her var det en for høyt oppe. Ser du? Så jeg må faktisk en øye opp. Mislykke. Beat that bitch. Sånn. Very concentrational. Oi. Det gikk litt for fort for meg. Jeg beklager veldig om det her ikke blir noe spennende episode, men... det ble liksom litt sånn å... Jeg føler jeg måtte... Nei! Slime. Kill him. Takk. Shishi. Cheat. Men uansett, jeg føler vi kan avslutte episoden her. Jeg vil klage veldig om det ikke ble så spennende episode, men jeg håper dere likte videoen uansett. Legg en like, kommenter og abonner om dere ikke har gjort det enda, og så ses vi snart denne video. Tusen takk for å se på, legg en like, kommenter og abonner som jeg sa. Anyways, goodbye!